Det ikke alle pick-upper som har like mye plass under panseret foran som det en vanlig norsk bil har i bagasjerommet bak. Men så ikke den helelektriske Ford F150 Lightning noe helt vanlig bil heller. F150 Lightning større og mer oppsiktsvekkende enn det meste du finner av pick-upper i Norge. Det betyr at du enkelt får med deg alt du trenger, enten det til jobb eller fritid. Den også enorm innvendig, og kommer som standard med et svært høyt utstyrsnivå, og hele 5 seter. F150 Lightning er svært sterk og rask. Firehjulstrekk selvsagt standard. Det samme 4 kjøremoduser og et forsterket understell som gjør at du kommer deg frem overalt, alltid. Fra skjermen her så har du kontroll over det meste. Om det 360 graders kameradekning som kan zoomes, og sonebelysning rundt hele bilen, eller om du trenger hjelp når du rygger med henger. Kjøling i forsetene og de elektriske justerbare pedalene, som også standard, en av mine personlige favoritter. Den norske varianten har også en meget bra elektrisk rekkevidde. Og den kan selvsagt hurtiglades med opp til 150 kW. Nye F150 Lightning er smekkfull av andre praktiske løsninger. Med ProPower ombord kan du bruke bilens strøm til å drifte alt fra ekstra lys til telttur, eller en kraftig sirkelsag, når du ikke har strøm der du Inni bilen har du 230 volt strømuttak til de 3 i baksetet, og et eget til de foran. Kupeen har også en rekke smarte og store oppbevaringsrom og løsninger. Her kan du legge ned girspaken, og vips, så har du et stort arbeidsbord. Og her har du enda mer oppbevaring om du har behov for det. Smart! Det mange grunner til at kunder over hele verden står i kø for å få tak i denne prisbelønte bilen. F150 Lightning unik på alle måter. Sterkere, større, smartere, men også et ekte amerikansk ikon. Dette en elektrisk 5-seters pickup du bare må oppleve.